Hei, jeg heter Nina. Dette mitt syrom, og velkommen til serien med Nina Syrom. I dag skal jeg vise deg noe veldig nyttig, og jeg tror at når du har sett denne filmen og gjort det en gang, så får du selvtillit nok til alltid å klare dette selv. Vi skal sy en passpoilert lomme med lommefor. Og jeg stopper å snakke, for jeg sliter med å uttale det hver gang, så sier jeg det feil, så legg gjerne en kommentar i kommentarfeltet. Hva er dette egentlig? Jo, denne delen jeg viser her nå, det er en del av en jakke jeg holder på å sy. Dette er da en tredjedel av frontstykket, og jeg da har satt inn en lomme her med glidelås, hvor jeg kan stikke inn hånden min. Ja, det blir litt sånn hånden min ned, og på baksiden så har vi altså en pen lommepose. Du ser ikke glidelåsen, og den er fin og romslig. Å vise på dette stoffet er vanskelig. Så jeg har laget en prøve i litt andre farger, så dere skal se hva jeg holder på med. Så denne glidelåsen her er jo litt kortere enn jeg normalt sett ville hatt til en lommepose. Det gjør ingenting. Prosessen er nøyaktig den samme. Så det er altså hvordan du lager en lommepose som henger inne i et plagg. Og hvis dere ser her på denne nå, så har jeg altså laget en skrålomme. Men selvfølgelig så er det nøyaktig det samme om du ønsker å lage en rett lomme. Eller om du ønsker bare å lage en sånn liten pynteglidelås som skal sitte der med et lite stoff på baksiden, så ikke glidelåsen rasper opp til bak. For det kan også hende du vil. Jeg anbefaler deg å gjøre sånn som jeg har gjort. Ta og sy på et stoff og bruk en glidelås som du ikke trenger, bare for å teste det. Da har du gjort det. Ta vare på det og ha det som en slags referanse til når du skal gjøre det igjen med de målene som du har brukt. Så jeg er helt sikker på at dette kommer til å gå kjempebra, for det er ikke så vanskelig. Det er bare å gjøre en ting av gangen, og det skal jeg vise deg nå. Det første du gjør er å stryke stabilisering på lommeposen din. Denne lommeposen her er hvit, og stabiliseringen min er hvit. Men jeg har altså stabilisering her i området. Hvis du syr med veldig tykke stoffer, så er det ikke sikkert at du trenger stabilisering. Jeg har tenkt å sy en jakke i softshell, og da tror jeg ikke den stabiliseringen har noen ting for seg. Kanskje bare gjør det mye verre. Det neste er at vi tegner opp der hvor glidelåsen skal være. Så det jeg har gjort, jeg har tegnet senterlinjen til glidelåsen, der hvor tennene kommer. Og den har jeg tegnet 2 cm inn fra kanten. Så uansett hvordan fasongen på lommeposen din er, ta høyde for at du kan gi deg selv 2 cm fra senter glidelåsens tenner og ut til siden. Så har jeg målt meg frem til at jeg trenger en halv centimeter. Ja, cirka en halv centimeter. Jeg har vel kommet opp i 6 millimeter her. Hvor jeg da skal ha en sylinje og brette rundt etterpå. Så jeg har laget først senterlinjen, så jeg har laget de på begge sider, og så har jeg markert av lengden på selve glidelåsen. Og fordi dette er en lomme, så ønsker jeg å beholde denne metallstopperen, sånn at når jeg åpner glidelåsen, så går ikke glidelåsen rett ned i lommestoffet, det går rett ned i metallstopperen. Så da har jeg altså målt fra, eller egentlig så har jeg ikke målt så mye, jeg brettet glidelåsen sånn, så satte jeg et merke, og så la jeg den opp hele veien her til metallstopperne her oppe, og satt et merke. Og da har jeg fått merket av hele området som skal sys. Jeg skal i tillegg merke 2 ting, og det er for når vi har sydd, nå skal vi altså sy lommeposen fast på stoffet, og sy rundt her. Etterpå så skal vi klippe opp langs den linjen i midten, men vi skal klippe her, skal vi klippe opp i en V. Så jeg kan markere inn den V-en på begge sider. Og det er ikke så farlig at den er nøyaktig, men det er bare fordi at vi skal komme ut til hjørnet og få vrengt det rundt. Så må vi ha stoffet, så vi skal sy fast lommeposen vår på. Vi ser, det har jeg jo her, for jeg har markert hvor jeg skal ha lommeposen min her. Det kan være litt vanskelig å se, men jeg har altså 2 rosa prikker her.
som gjør at jeg skal da ha senterlinjen min skal være på linje med disse to rosa prikkene. Så det letteste for meg da er å brette inn den, legge den ned, brette ut igjen. Fest med noen knappenåler. Uansett når du syr lommeposer, ta en sjekk av hånden din. Ja, det var feil hånd. At hånden din går inn i lommeposen. Det er jo kjempeviktig, for det er jo sånn du skal bruke den. Så sjekk at hånden din går inn i. Og nå demonstrerer jeg med en veldig kort glidelås, så den er jo ikke optimal for hånden, men det er jo bare for at vi skal se hvordan vi gjør dette. Så nå går vi til symaskinen, så syr vi altså den ytterste firkanten, og for å forsterke den sømmen, så kan vi godt sette ned stinglengden til 2,0, eller kanskje til og med 1,8. Nå er det viktig å begynne nøyaktig i hjørnet der vi skal. Og så vi kan godt feste med noen sting frem og tilbake. Sånn. Så syr vi bort der og stopper. Bort der og stopper, bort der og stopper. Tilbake igjen, og så fester vi litt. Sånn. Et sting til. Jeg ser jeg treffer ikke helt, så jeg må bare litt tilbake her. Sånn. Så klipper vi alle trådene. Så når jeg nå har sydd rundt hele, så kan jeg klippe opp. Og det liker jeg å gjøre ved å begynne på midten. Klippe et hakk. Klippe meg ut til veden der. Klippe meg ut til veden på andre siden. Sånn. Så klipper jeg veden, og da skal du klippe altså ut til spissen, men ikke gjennom sømmen. Sånn. Sånn, så nå skulle jeg hatt et strykejern. Da ville jeg strøket hit, og hit, og hit, og hit. Og fingerpressing går også, og noen stoffer kan du ikke stryke. Så vrenger vi lommeposen gjennom. Sånn. Ser vi hvordan den blir. Hvis du ser så her for eksempel, så har jeg en sånn krøll. Det betyr at da har ikke jeg klippet det hakket langt nok ut akkurat her på andre siden. Så da bretter jeg tilbake. Tar en titt.
Sånn. Der. Så flater jeg godt begge sider. Og nå skal jeg ta og stryke før vi møtes igjen. Du har faktisk et par valg når det gjelder å feste glidelåsen. Den skal jo ligge nå inni her, slik. Og den kommer ut der, og vi ser metallstoffene her nede. Og det du kan gjøre, hvis du ikke vil ha søm rundt på utsiden, er at du kan brette til side overstoffet her, og så sy glidelåsen fast i lommeforet her på innsiden, bare på innsiden. Og prøv da å få stikningen din, eller sømmen, til å også gå gjennom dette stoffet fra ytterstoffet. Jeg er redd for at hvis du da har veldig mye i lommene, så kan hele lommen dra seg inn. Så jeg liker å sy med en synlig søm rundt hele her. Og det skal jeg gjøre nå. Og da er det av og til litt vanskelig å få festet dette, så det gjelder å få satt noen nåler sånn at glidelåsen ligger på plass når du holder på å sy. Og jeg kommer nå til å starte her oppe, sy ned, bort, og opp igjen. Tør jeg det? Nei. Jeg kommer til å starte her oppe og sy ned og bort, og så kommer jeg til å starte her igjen og sy bort og ned. Så da setter jeg noen knappenåler slik. Sånn. Vanligvis setter jeg alltid knappenålene mine på tvers, men det er ikke nok stoff til her. Så da går vi til symaskinen og gjør det. Sånn, da har jeg satt ned glidelåsfoten min. Og nå setter jeg opp til vanlig stinglengde. Jeg syr, altså jeg fester et par sting i begynnelsen. Så syr jeg langs kanten ned her. Bare pass på at du syr i jevn avstand, og at du treffer glidelåsen under. Så nå forskjøv den seg litt her. Jeg må passe på at den ligger midt i åpningen her. Sånn. Sånn, bort. Jeg tror faktisk jeg syr rundt hele glidelåsen nå, jeg. Og ikke som jeg sa at jeg syr ene veien og så andre veien. Men du kan vite at det er en mulighet. Sånn. Vi kan trekke vekk den. Jevnet dette til. Vi er like langt ut så der. Sånn. Vi er opp. Nå er glidelåsen sydd i, og den ble pen. Den ble akkurat som jeg ville ha den. Med metallstopperen her og metallstopperne her oppe. Nå kan vi snu. Så når jeg snur nå, så ser jeg det at nå har jeg truffet glidelåsen rundt hele. Vi finner frem den andre lommeposen her,
Og nå skal vi sy fast lommepose til lommepose, bare i lommeposestoffet. Så det letteste å brette den over slik, og brette til side ytterstoffet. Så syr du sammen enten med en rettsøm og en zigzag, eller med en overlock. Så jeg bretter altså til side ytterstoffet, og begynner helt øverst. Nå skal vi se, jeg trenger egentlig ikke det, for jeg trenger bare å begynne her opp med glidelåsen, men det greit. Nå skal vi se. Så syr jeg hele veien nedover her. Nå er altså lommeposen min helt tett. Og jeg kan stikke hånden inn i glidelåsen og ned i den. Har du vært med meg helt frem til nå? Det var hyggelig. Da håper jeg også at du har lyst til å abonnere på meg her på YouTube og trykke på den lille bjellen, så får du varsler når jeg legger ut nye filmer. Så ses vi snart igjen.